Velkommen, mitt navn Gaute Jacobsen, og jeg direktør på Fredrikstad Museum. Og jeg har med meg her min god venn og bekjent, Lars-Ole Klavestad. Og vi skal ta med dere på en liten kulturminnereise her i Fredrikstad-distriktet, nå i disse koronatider. Så vi kjører på, Lars-Ole, gjør vi ikke det? Det gjør vi. Siden museet er stengt akkurat for tiden, så har vi veldig lyst til å ta dere med ut i landskapet. Det er utrolig mange fine turer som man kan ta ut til Fredrikstads kulturminner. Og jeg har lyst til å vise dere en del av mine favoritter som ligger litt utenfor byen, sånn at den kan komme seg ut i frisk luft. Og vi starter her ved Ellingård Herregård, som er en av 25 herregårder i Østfold. Østfold var jo smålenene. Og herregårdene er jo et av de spesielle kulturminnene vi har, og rundt i Fredrikstad-distriktet så har vi jo både Ellingård og Skjølberg her i Onsøy. Og så har vi Nes og Torsjø i Torsnes. Og alt det her er jo flotte kulturminner, og her på Ellingård så har vi jo blant annet det flotte parkanlegget her med vollgravene som går i en sånn bastionform som skriver seg helt tilbake til 1600-tallet, og som er spesielt, nærmest litt sånn militært, men er helt sikkert anlagt som en prakthage. Så nå, Gaute, her i landskapet her, så er det jo laget en flott kultursti. Det er det. Tre kilometer som det går an å gå, rundt 18 poster, så da foreslår jeg at vi går bort til start, som ligger et par hundre meter østover her fra porten, og så ser vi hva vi finner. Ja, jeg gleder meg. Ja, ja, bra. Ja da, nå kommer vi jo frem til her stien starter da. Ja. Så her inns, det har jo gått bare noen par hundre meter østover fra gården, så jeg gleder meg. Her skal vi se gravsteder og ja da, innover her så ligger det veldig mange gravhøver, og borte ved jordekanten her så ligger jo den gamle drikkevannsdammene til Ellingård. Fire dammer som ligger sånn på rekke og rad som renset vannet, og så var det lagt trerør derfra og ned til gården, så det er også et spennende kulturminne, så det er jo et av de første punktene på stien da. Så ligger jo da den her flotte stenringen oppe i skreven her også. Hvor mange kulturminner er det i området her? Det spørs jo hvordan den definerer et kulturminne, men i hvert fall så er det veldig rikt, og litt bortenfor Ellingård her så ligger det jo en gård som heter Håv, og det er jo et spennende navn. Ja, det er gammelt. Det er gammelt, og stedsnavn gir jo en veldig sånn indikasjon på hva slags landskap vi er i, og Håv det indikerer jo som ligger i navnet da. Ja, jeg husker fra etnologien sånn, Vik, det er jo gammel gårdsmann også, altså de enkle navnene, de er gamle. Vi har både Vik, og vi har Dal, vi har Berg. Det er de liksom eldste usammensatte, ubøyde naturnavna. Og Håv, det indikerer jo at det har vært et gudehov. Ja. Og det er jo noe som er skapt av mennesker, og er jo fra før kristendommens tid. Ja, dette er sånn folkevandringstid, eller enda eldre, eller? Ja, det er vi har jo ikke skriftlige kilder tilbake til den tiden, altså. Stedsnavnene begynner å komme i de skriftlige kildene sånn på 1200-1300-tallet. Men i hvert fall så viser det jo at her, det har vært et hellig sted da, med Håv. Altså et maktsentrum. Ja da, det har det, og det er nok ikke uten grunn at herregården har oppstått akkurat på sånne steder, fordi makten har ofte holdt kontinuiteten da. Men det må jo ha vært veldig god jordbruksgrunn her også, altså god jord, og dette er vel en del av Ra, er det ikke det, eller hva det heter? Ja, det er jo ikke en del av Ra, det er jo en del av lerslettene på utersiden av Ra, men det har jo vært store områder som er flott å kunne dyrke da. Ja. Og nå er det jo vakkert kulturlandskap. Og disse yngre gårdene, så har de plassert dem litt på toppene. Det er også litt sånn ikke helt tilfeldig, er det det? Neida, det er jo sånn gårdene ligger. Den har jo funnet tørre knauser. Ofte så er husene plassert på toppen med låven, sånn, eller fjøset, sånn at siget fra møkka kunne sige utover
jorden og gjødsle helt naturlig, da. Så... De var smarte før. Ja, de var smarte før. Det var smarte. Det var både noe praktisk som lå der, og så var det noe som var helt tilfeldig, fordi det var steder som var både tørt og ubrukelig til dyrking. Ja. Men vi skal videre oppover, Lars-Ole. Det gjør vi. Ja. Vi treffer på noen vikinger oppi her, da. Tviler på det nå, men vi får leke med tanken. Vi får leke med tanken, ja. Men var det, altså, det er jo mye skog her nå. Tror du det var så mye skog den gangen? Her? Var det gjengrodd, eller var det litt mer åpent? Nei, det har nok ikke vært. Det har jo vært veldig mye mer beite. Ja. Og helt fram til 1950-tallet så var det jo mye beite. Ja. Kan se på gamle flybilder at det skøven så helt annerledes ut, og det er jo bare i vår foreldregenerasjon. Så landskapet har jo forandret seg mye på kort tid, så nå, her kommer vi fram til første post på kultur- og naturstien, og det er jo et gravfelt fra jernalder som ligger her oppe, som vi ser en grave der oppe, Gaute. Her er det skiltet også, så her kan man lese litt når man går på tur, da. Ja da, ja. Her kan... Ja. Skal jeg prøve å gå opp til den der toppen her, Lars-Ole, så kan jeg stå midt oppe på gravhaugen. For her er en veldig godt synlig gravhaug. Vi kan tenke meg en 15 meter i diameter, og det som er jo typisk for de gravhaugene er at de er helt sirkelrunde. Ja. Gjerne på toppen kan det være et bitte søkk, enten fra et gravkammer som har sunket sammen, eller fra en gravrøving Vindrig, på et litt senere tidspunkt. Så innover skauen her så er det masse gravhauger. Ja. Og litt lengre inn så er det en gravhaug med også steinring rundt. Ja. Det er kanskje den flotteste her inne. Det er det, og det er... Det kan jo gi en del sånn forestillinger, da, ja. Som vi kan tenke oss hva har skjedd. Og må jo fantasere litt også. Historie er vel mulighet til å... Ja da, og det er jo det som er det fascinerende med historie, at en kan tenke litt på egen hånd og basere det på ting en har lært og kombinert med egne iakttagelser. Man lager sine egne bilder også, ikke sant, i hodene og sånn, så ingen vet helt hvordan det så ut her heller. Men her kan man da se litt, da. Ja. Ja. Ja, Lars-Ole, da har vi gått en lang tur. 35 minutter, er det det, eller 40? Ja, snart 40 minutter. Ja. Det er jo en fin tur som det går an å bruke hvor lang tid en vil på, men stopper opp. Det er jo... Vi har vel gått rundt 3 kilometer nå, når vi kommer til målet da, ved denne vakre Mølledammen. Det er jo 18 poster underveis med gravhauger, det er stenringer, det er husmannsplass, og det er mye spennende å se på. Og målet her er jo et flott sted. Nå er vi nesten nede ved Ellingåskilen. Ja. Og det er jo deilig nå som våren kommer og hører fuglene synge, og det begynner å litt kjølig da, men liksom føler at våren ligger i lufta. Men her er det fine campingplasser, eller bord, så man kan ta seg en liten grill på sommeren. Skal vi dra tilbake igjen kanskje også, eller? Ja, for håpe det når liksom den koronaen har lagt seg litt, så er jo det et sted uansett å kunne dra til. Men her ser vi jo kulturminner virkelig fra Ellingård og Herregården sin storhetstid, da. Men hva sto nedpå her da, på disse steinene? Og her har det både vært sag, og det har vært mølle. Og det her representerte jo Herregården sin rikdom. Ja. Og det finner vi jo på flere av herregårdene. Og oppover hele draget her så lå det store dammer. Men de dammene er ikke der i dag.
Nei, de fleste av dem borte. Vi kan se restene etter murene og demningene som lagde dammene, men den dammen her jo restaurert og satt i stand, så det viser hvordan en mølledam var. Så her var det en gryende industri da, som var en del av et herregårdsmiljø. Og nede ved kilen her så kan man også se restene etter tegleverket, og der pipa sto. Så hele området her det masse stier. Her fra 1930-tallet og en del ti år framover så var det en spennende dyrepark i skauen her. Hvor det både var hjort og villsvin og andre spennende dyr som var et stort område som ble gjæla inn. Så det var vel Arnt Holm det som hadde dyrepark her, var det ikke det? Han eide jo Ellingård fra 1930-tallet og utover. Så 48 eller noe sånt, tror jeg. Ja. Ja. Men det, bak her så har vi en liten Ja, der bodde vel møllemesteren. Ja, det er en husmannsplass. Det er en husmannsplass, og ja. Vi finner jo flere bevarte husmannsplasser rundt i området her. Ja. Noen av dem har jo gått over til å bli gårder. Andre er der som husmannsplasser, og det gjør jo hele miljøet rikt. Og her er det også beitedyr og veldig vakkert, så absolutt. Jeg vil anbefale folk å reise hit til Ellingård også. Det er enten om man går en tur i parken, eller om man tar hele området i bruk. Men det er sånn historie med Ellingård, som er en sånn 1700-tallsgård. Mm. Det går tilbake i tid. Ja. Og disse kulturminnene fra steinalder og bronsealder. Hvor lang tidsspenn har vi vært i dag? Ja. Vi har vært ganske langt tilbake i tid. Ja da, vi har det. Akkurat den stien, den strekker jo seg tilbake kanskje til jernalder. Når er det? Jernalder, det litt vanskelig å forstå. Ja da, da vi rundt 500 år før Kristi fødsel. Og så går den helt fram til middelalderen da, og vikingtida rundt 1000 år etter Kristi fødsel. Men her på Ellingård så har vi også hellerisninger. Ja. Så her har det vært bosetning, i hvert fall siden bronsealderen, og da vi oppe 3000 år siden. Yes. Så det et veldig rikt område. Ja, det ganske utrolig. Det hadde jo kanskje et høydepunkt da, med at rikskansler Jens Bjelke bodde jo her på eide Ellingård på 1600-tallet. Så da var jo det et nasjonalt maktsentrum. Ja. Så, ja da, men det var i hvert fall flott å ta turen ut her og oppleve naturen og våren. Vi skal til flere steder. Ja da, vi skal det, så nå tar vi turen til Østentorøysa. Ja. Da er det ikke så langt unna her, så da kjører vi dit, og så anbefaler vi det som en ny tur. Ja, jeg gleder meg. Kom igjen, vi går.